Med kjærlighet for det store bakesalget. Og 21 paiformer. Og jeg har bare 20! Åh, jeg må gå i butikken og kjøpe en paiform. Hvem skal passe på gresskarene så de er trygge? Dagens eventyr, pass på hagen. Ok, du må være veldig, veldig forsiktig med... Jeg skjønner det. Hagen din er trygg hos meg. Stjålet ditt siste gresskar. Vi har bare ett gresskar igjen. Kirsty kommer til å bli sinna når hun ser at det ikke er nok til å fylle. Har det? Hent plantenæringen. Garantert å sørge for rask vekst. Du rører ikke denne. Haha, hvem ler nå? Oh, det er du som ler. Polly! Kirsty, jeg vil bare si... Jeg vet ikke hvordan du får det til. Jeg mener det. Jeg skjønner det. Ok, den var ikke her i går. Velkommen til Pollys lekehus. Det er plass til alle sammen. Og dere kom akkurat i tide til å hjelpe meg med dekoreringen. Dagens eventyr, bygg din egen moro. Dette er stort nok til en basketballbane. Tuller du? Dette rommet skriker disco. Du kan ha discofeber på egen hånd. Dette er totalt et kunstners loft. Se opp for eksperimentene mine. Hold de ekle eksplosive tingene borte fra spisebordet mitt. Hei, det kunne vært et redningssenter for dyr. Jeg trodde det var plass nok til alle sammen. Nei! Hvis bare bygg din egen moro kunne gjøre dette rommet større. Det er jo dumt nok til å virke. Jeg bare trenger noen varer. Er det løsningen din? Jep, nå skulle det være plass til alle sammen. Deilig. En opp ned basket har aldri vært enklere enn dette. Kanskje jeg skulle bygge et rom til. Igjen, det er varmt nok til å steke egg på fortauet. Ingenting får meg vekk fra denne solsengen. Så glad for at jeg ikke er med Ricky i dag. Hvorfor det? Hva er det han gjør? Han er på en skateboard-marathon-race for å skaffe penger til skilpadderedningssenteret. Kult! Faktisk ikke kult, bare varmt. Jeg håper han er ok, Rick. Hei, Polly. Er du ok? Det er ganske varmt å ha race i dag. Nei, det er kult. Jeg mener, det er hett. Ikke heit, men jeg er middels varm. Varmeslag? Nei, han er ok. Han snakker alltid på den måten. Er du sikker på at du må gjøre dette i dag? Jeg kan ikke stoppe. Skilpadden regner med meg, ok? Hei, Rick! Sitter i bassenget? Drikker lemonade. Dere? Sa hun lemonade? Hun sa lemonade. Lemonade. Rick trenger vår hjelp. Dagens eventyr hjelper Rick å bli nedkjølt. Hvem er med meg? Jeg! Forlater ikke bassenget. Forlater ikke bassenget. Det vil absolutt virke. Gi meg lemonade! Hvis du ikke kan ta med Rick til lemonaden, får du ta med lemonaden til Rick. 2, 4, 6, 8. Ja! Kirsty, vi klarte det. Den første vogna er så vår. Jeg har aldri hatt den første vogna før. Skummelt. Skremmende. Gøy. Åh, det skal bli absolutt verdt ventetiden. Det kommer til å bli den beste dagen
begge setene. Greit. Det er ikke så viktig. Det er viktig. Den første vogna er den beste. Unnskyld meg. Hva? Du skjønner, venninnen min og jeg hadde planlagt å sitte i den første vogna hos han. Nei! Det gikk jo bra. Ja, hvis du egentlig mente det motsatte. Det er kanskje sprøtt nok til å virke. Får jeg lov? Lov til hva? Får jeg lov til å ta med den bølla en gang for alle? Det ser omtrent ferdig ut. Kanskje du blir stor nok til å kjøre berg- og dalbanen neste år? Beste turen på disse! Jeg bare elsker å være på tur! Oh, wow, sjekk ut de bildene dere! Hallo, hører dere? Det var god, Chrissy! Det er ingen som legger merke til dette flotte stedet! Så dagens eventyr handler bare om å være på eventyr! Hei, Britt! Hva gjør du her ute? Gått deg bort? Dette er en park. Hvordan kan man gå seg bort da? Nei, vi har kjørt oss bort. Hvordan kan vi ha kjørt oss bort? Vi har kjørt oss bort. Hva skal vi gjøre? Vi må fortsette å kjøre. Kanskje vi finner frem til piknikstedet. Nå kommer den delen jeg ikke kan styre meg. Det er her. Her. De siste piknikturistene som gikk seg bort her ute, kom aldri hjem til middag. Aldri. Jeg tror jeg har hørt om det. Nei, sånn kriminell! Hvis jeg skal gå med bort, skal jeg i hvert fall se pen ut mens jeg gjør det. Laila, hvor mye lipgloss har vi igjen? En! Tenk om vi aldri får tak i noen flere! Hva? Hvor lenge tror du vi kan klare oss med bare én tube? Dette er en lipgloss-tragedie! Hei, Bill! Har dere kjørt dere bort? Jeg? Neida. Men det har de. Jeg var bare ute etter et eventyr. Jeg har bare én strek igjen på telefonen. Gi meg den! Kanskje jeg kan koble den til? Nei, det funker ikke! Så, hvor lang tid tar det før de skjønner at de aldri forlot parken? Burde vi si det til dem? Nei! Dagens eventyr er å komme seg verden rundt på 80 minutter! Autopilot, gjør greia di! Jeg synes vi skulle komme oss ut nå før det er for sent. Det er allerede for sent, og det begynner nå! Råkult! Kirsty, start klokka! Hold dere fast! Kan vi krasje? Nei! Autopiloten tror at den flyr gjennom en storm. Den prøver å unngå lynet. Kult! Tolly, du kommer deg ikke rundt jorda på 80 minutter på denne måten! Vi må dytte den spaken tilbake til autopilot. Jeg tror jeg kan treffe spaken herfra. Fortsett å kaste de skoene! Greit! Jeg tok det! Jeg har fremdeles tid til å ta igjen tiden og kjøre jorda rundt på 80 minutter. Bensinnivå lavt. Fest sikkerhetsbeltet for landing. Nordpolen? Ja, kult og sånt, men jeg bare... Vi kunne ha fått det til. Det var bare spaken og fallet og... Polly, slutt! Du har nettopp sirklet Nordpolen, og teknisk sett betyr det at du har vært jorda rundt på 80 sekunder. Dagens eventyr er førstemann jorda rundt! Dagens eventyr. Laila og Chrissy blir intervjuet denne kvelden av Kyongin Chik, den mest berømte reporteren noe sted. Jeg håper det! Overraskelse! Kyongin Chik? Ja? Chrissy, Laila, det er til dere! Vi kan ikke. Vi gjør oss klare til... Kyongin! Du er tidlig. Og dere er klare til å vise frem den nye motestilen deres, ikke sant? Ja! Bare gi oss et øyeblikk til å skifte. Hvordan går det? Jeg ba Laila om å sørge for at de nye kjolene ble levert i tide. Ja, men så ba jeg Chrissy om at hun måtte gjøre det. Og jeg antar at ingen egentlig hentet klærne. Det stemmer! Å, kom igjen. Hvor vanskelig kan det være? Ok, jeg skjønner. Regel nummer én i mote. Bruk det med selvtillit. Her er den nye stilen deres. Aldri. Kommer ikke til å skje. Vi trenger backup. En tutu og en hale? Er det en ny løssluppen dyretrend som jeg ikke har hørt om, eller? Har du ikke, hørt? Yeah. Vel, dette er egentlig ikke det jeg... Vi bare gikk forbi og hørte at dere er designerne som oppfant denne nye, mjaualistiske stilen. Ah,
ser jeg ikke fantastisk? Jeg har sett alt, men jeg har aldri sett dette. Dette er spennende. Dette blir en fin historie. Mjau. Ok, jeg er imponert.